Hei, velkommen til Hjemmekirke. Mitt navn er Rasmus. Og mitt navn er Håvard. Det er noe rart her. Ja. Du, skal vi prøve det der trikset ditt? Knipsetrikset? Ja. Det hadde jeg lyst til å prøve nå. Det er greit. Se nå. Følg med nå. Nei. Skal du prøve en til? Ja. Kanskje med andre hånd. Ja, pappa. Nei. Du gjør sånn her. Å nei. Å nei, det ble feil. Å, ja. Det var bra. Sånn. Ja. Nå må du være med dere, og fred fra Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. Gøy med hjemmekirke. Ja. Ja, det er veldig gøy. Du, vi håper dere også har det veldig bra. Og vi ber og håper at dere virkelig skal få en fin samling sammen med oss i dag. Det er utrolig viktig å minne hverandre på at vi er kirke. Og at vi som familie, vi ber, og vi leser Bibelen, og vi lever kirke sammen. Det er veldig fint å tenke på, og også å gjøre. Nå skal vi be sammen for denne samlingen. Ja. Kjære Jesus, takk for at du er midt iblant oss, og at du er akkurat her nå. Takk for at vi kan ha det gøy sammen, og takk for at vi kan le sammen som familie. Og vi ber om at du er med oss nå, med din klokskap, med din godhet, over hele Norge, i alle mulige hjem. Amen. Amen. Du, hvordan lek har vi på lur i dag? Nei, nå er det prøv ikke å le. Prøv ikke å le? Ok. Mm-hmm. Da tror jeg... Da kan dere gå to sammen, eller ja. Tre og to sammen, ja. Og så er det om vi gjør ikke le, da. Ikke le? Ja. Og så stirrer hverandre inn i øynene? Ja. Ok, er du klar? Det er, ja. Denne taper du. Nei. Ja, 1-0 til meg. Digg. Ok, kom igjen. Er det første til tre, eller? Første mann til tre. Greit. 1, 2, 3. Vi sier at det var deg. Ok, det er greit da. 1-1. Siste, final round. Ikke smile, ikke le, ikke vise tennene. Jo, det er lov. Nei. Nei, du er ganske god. Okay? Ja. Men du, ja. Tror vi må videre. Ja. Nå skal vi videre til Teddy. Ja. Mm. Han har med lommeboka si. Han med lommeboka? Ja. Oi, kult. Lå på mye om den oppi der. Ja. Ja, det er ikke sikkert. Hei, Teddy. Hva er det du har med deg i dag? Jeg har med pengeboken min. Ok, du høres ut som du er ikke helt fornøyd, selv om du har den med deg. Hva er det som har skjedd? Nei, det er bare det at vi fikk høre at, eller jeg fikk høre at jeg skulle ta med og gi noen penger til noen fattige barn, og så fant jeg fram pengeboken min, og så har jeg ingenting oppi der, og da har jo ikke jeg noen ting som jeg kan få lov å gi. Ok, jeg kan jo skjønne at du kan være litt lei deg for det, men kan ikke du spørre mamma eller pappa om de har noen penger du kan få å gi da? Ja, men det har de jo sagt at jeg kan, men det blir liksom ikke helt det samme, for jeg vil jo gi noe og gjøre noe for Jesus selv, og for de som er fattige. Å, du er snill, Teddy, men du vet at det finnes mange ting du kan gjøre, selv om ikke du har penger? Er det? Å, ja da, du kan be, Teddy. Og du kan spørre om noen i barnehagen eller på skolen vil være med i kirka. Og du kan, ja, det finnes masse som du kan gjøre. Bra, Hedda Hun. Det er helt rett det. Det viktigste er ikke akkurat hvor mye vi har eller gir, men at vi faktisk har lyst til å hjelpe. Ja, og en gang i kirken så sa de at alt det som vi gjør for andre, det gjør vi på en måte for Jesus. Ja, og det hjelper ikke å si en ting, og så gjøre noe helt annet. Det er i hvert fall helt sikkert. Mener du sånn som den gangen da du sa at vi måtte dele, og så fikk ikke Linda Lam låne ballen din likevel? Åh, men må vi snakke om det da? Ja, okay, det er sant det dere sier, at når vi gjør gode ting for andre, så viser vi på en måte at vi viser hvordan Jesus er. At vi på en måte blir mer lik Jesus. Halleluja! Ja,
Ja, nå ble jeg også skikkelig glad igjen. Så bra, Teddy. Nå skal vi få høre en skikkelig spennende historie om en gutt som ga noe veldig lite, som ble noe kjempestort. I dag så skal vi møte en mann som heter Paulus. Han var den første mannen som reiste for å fortelle folk i Europa om at Jesus lever, at han har stått opp igjen. Og denne historien, den er 2000 år siden. Han Paulus, han var egentlig teltmaker. Han kom fra en by som heter Tarsus. Og han hadde lært å lage telt av foreldrene sine. Han opplevde mye spennende i livet sitt, og mye skummelt. Tre ganger så sank det skipet han var på. En gang så var han til og med en hel dag rundt og fløyt på sjøen før han ble reddet. Og i dag så skal vi høre om Paulus når han var ute og reiste. Men før vi forteller litt om Paulus, så skal dere få lov til å treffe Jesus. Det siste Jesus sa, før han forlot denne jorda, det var: «Se, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende.» Jesus, selv om han skulle forlate dem, så hadde han lyst til å fortelle disiplene sine at «Jeg er med dere når det er lett og når det er vanskelig.» Og når han hadde sagt det, så kom det en sky, og så forsvant Jesus for øynene deres. Paulus, han reiste rundt og fortelte folk om Jesus. Han hadde begynt som en mann som prøvde å ta livet av de kristne. Og så ble han møtt av Jesus og ble en kristen. Og da reiste han rundt og fortelte folk om Jesus. Og nå hadde han reist rundt i Tyrkia. Og han hadde en stor plan om at han skulle reise videre bort til Asia og fortelle alle de som bor i Asia om Jesus. Men så står det noe merkelig i Bibelen. Det står at den hellige ånd ga han ikke lov. Han fikk beskjed av Gud at «Nei, du skal ikke reise til Asia». Og en dag så fikk han et syn, står det, av en mann som var fra Makedonia, som sa «Du må komme over til oss!» Gud, han kan tale til oss på mange forskjellige måter. Gjennom tanker, gjennom Bibelen, gjennom bilder, og kanskje syner til og med. Og et sånn et syn fikk Paulus. Så da tok Paulus og gjorde sånn som Gud hadde sagt. Han reiste fra Troas over til et land som heter Makedonia, eller et område som heter Makedonia. Og det er i Europa. Og dette var første gangen vi hører om at noen reiste til Europa for å fortelle folk i Europa om Jesus. Og han reiste, det var en relativt kort reisetur. Det var en dag så tok han før han kom frem til Makedonia. Og når han kom til Makedonia, så tror jeg han lurte veldig på. Han kjente jo ingen i Makedonia. Hvordan skulle han gjøre dette her? Hvem skulle han fortelle det til? Men en dag så fant han en plass med en elv, og så tenkte han, her kommer det helt sikkert mange mennesker. Så jeg har lyst til å være her, og så se om det kommer noen, så kan jeg fortelle de om Jesus. Når det ble helg, så kom det mange damer, og menn kanskje også, til denne elva. En dame som heter Lydia, hun kom, og hun skal vi høre litt mer om. For Paulus, han begynte å fortelle de som kom om Jesus, hva han hadde gjort, og at han hadde stått opp igjen, at han var Gud, at han var Messias. Og Lydia, hun hørte og tok dette til seg. Og rett etterpå, så spurte hun om hun kunne få lov til å bli døpt. Og så tok Paulus Lydia med seg ut i elva, og så ble hun døpt. Nå har jeg gjort det sånn at hun døper seg tre ganger, og det er fordi at jeg tenker at hun døper seg til Faderen, Sønnen og den hellige åndens navn. Paulus, han var en ganske tøff gutt. Han var en vågal mann. Han opplevde mange vanskeligheter. Tre ganger så pisket de i Paulus fordi at han ville fortelle folk i Europa om Jesus. Fem ganger så tok de og brukte stokker og slo han 39 ganger. De tenkte at det var 40 ganger, da tok de livet av han. Så de gjorde det 39 ganger.
Han ble kastet i fengsel. En gang så prøvde de å steine han. Og tre ganger så tok det skipet som han var på, og så sank. Han opplevde masse vanskelig, og han sa, jeg har vært redd i ørkner, jeg har vært redd i byer, jeg har vært redd mange ganger. Men han visste at Jesus alltid hadde vært med ham. Og til slutt så tok europæerne og tok livet av Paulus, for de ville ikke høre om Jesus. Men allikevel så var det mange som begynte å tro på Jesus. Og de fortalte andre, og til slutt så hadde vi kommet til Norge. Det er 1000 år siden. Og disse vikingene, de tok jo og plundret i Europa. De tok med seg slaver. Noen av de kjente Jesus. Og så fortalte de vikingene om Jesus. Og sånn ble Norge et kristent land. Vi fikk lov å høre om Jesus. Jeg skal fortelle deg en historie om 10 øre. 10 øre, det er nesten ingenting penger. Det er pittelitt penger. Du må ha 10 sånne for at du skal få en hele krona. Og en krona er ganske lite penger, det også. Men dette er en stund siden, så det var bittelitt mer verdt enn 10-øring. Og her har dere Per. Han var på et møte. Og der var det en predikant som skulle reise til et land som heter Kina. Og han fortalte om Kina. Han fortalte om alle menneskene som bodde i Kina som aldri hadde fått høre om Jesus. Og mens han snakket, så begynte Per også å tenke på disse kineserne som aldri fikk høre om Jesus. Så begynte han å tenke på at jeg kan samle opp 10 øre. 10 øre som er bare mine, som jeg kan få lov å bestemme. Kanskje hadde han planlagt at han skulle kjøpe noe kjekt for de 10 ørene. Men det var jo nesten ingenting penger. Så han sparte fortsatt. Når Per la seg den natten, så klarte han ikke å la være å tenke på alle kineserne som aldri hadde hørt om Jesus. Han tenkte på det som misjonæren hadde fortalt. Og han tenkte på de 10 ørene som han hadde samlet. Og så syntes han det var veldig lite penger. Det var vel ingenting å gi til misjonæren. Men allikevel så bestemte han seg for at han hadde lyst til å gi de 10 ørene til misjonæren. Og sånn taler Gud til oss av og til. Han gir oss noen tanker som vi ikke klarer å bli ferdige med. Noen gode tanker. Så dagen etterpå, så var misjonæren klar for å reise med båten. Og Per, han kom ned til brygget, og så sa han, du, jeg har 10 øre, og de tror jeg du skal ha, og ta med deg til Kina. 10 øre, tenkte misjonæren, det var ikke veldig mye penger. Du kan nesten ikke kjøpe noen ting for 10 øre. Men allikevel så tok misjonæren imot pengene, og reiste av gårde, og han tenkte, hva, 10 øre? Lenge etterpå så hadde han glemt de 10 ørene. Men en dag, når han var i Kina, så kom han plutselig på de 10 ørene han hadde fått. Og hva kan du kjøpe for 10 øre? Misjonæren lurte veldig, kanskje klødde han seg i hovedet også. Og så kom han på en ting. Jeg kan kjøpe en traktat. En traktat, det er et hefte. Et hefte om Jesus. Der står det Jesus på kinesisk. Og når han hadde kjøpt det heftet, så puttet han det i jakken sin. Og så litt senere den dagen, så traff han en unge gutt som var fra Kina. Og han fortalte denne gutten om Jesus. Og når de skulle gå fra hverandre, så fikk denne lille gutten et hefte om Jesus. Han gutten, han tok med seg heftet, og så begynte han å lese. Og gjennom det heftet så ble han kjent med Jesus. Han ble bekjent med at Jesus, han elsker alle mennesker. Og til slutt så ble han en disippel av Jesus. Han begynte å følge Jesus. Og denne lille gutten, han reiste rundt i Kina og fortalte om Jesus til mange mennesker. Et helt liv. Her ser du at han har blitt en gammel mann. Og gjennom det arbeidet som denne mannen gjorde, de 10 ørene som denne gutten ga, så var det mange, mange kinesere som ble kjent med Jesus. For det er Gud, han gjorde noe med den 10-øringen. Og Gud, han kan gjøre masse med alt det vi gjør. Og Gud vil at vi skal fortelle enda flere om Jesus. Og måten vi kan gjøre det på,
Det første, det at vi kan be for noen vi kjenner, eller noen vi er glad i. Vi kan be for noen misjonærer. Og hvis vi kjenner noen misjonærer, så kanskje vi kan være med å gi, sånn at de kan reise enda lenger, og at enda flere kan få lov til å høre om Jesus. Så kan vi gå. Vi kan ta og invitere vennene våre med i kirken. Vi kan være med og fortelle vennene våre om Jesus. Og så kan vi til og med reise til andre land og fortelle andre om Jesus. Gud, han vil at vi skal fortelle alle som vi kjenner om Jesus. Akkurat så Paulus, han var ganske vågal, og heldigvis er det ikke så mange som opplever at de mister livet for det de forteller om Jesus. Men det var så viktig for Paulus å fortelle folk i Europa at Jesus, han lever. Og så er det vår oppgave å fortelle det til enda flere og nye mennesker. Det betyr langt mer enn du tror. Om du på det stedet du bor, spre litt glede, spre litt godhet, hold fred. Det betyr langt mer enn du tror. Om du på det stedet du bor, spre litt glede, spre litt godhet, hold fred. Mer enn du tror. Om du på det stedet du bor, spre litt glede, spre litt godhet, hold fred. Det betyr langt mer enn du tror. Om du på det stedet du bor, spre litt glede, spre litt godhet, hold fred. Langt mer enn du tror. Om du på det stedet du bor, spre litt glede, spre litt godhet, hold fred. Det betyr langt mer enn du tror. Om du på det stedet du bor, spre litt glede, spre litt godhet, hold fred. Så utrolig fantastisk at Gud kan bruke det lille den gutten hadde å gi. Ja. Det er kult å vite at Gud, i Guds hender så blir de små tingene, de blir faktisk veldig svære. Og ja, de kan bli kjempe superviktige for vanvittig mange mennesker. Igjen og igjen i Bibelen så minner Gud oss på at barna, de er ofte flinkere enn voksne til å høre og faktisk gi det lille de har, sånn at Gud kan bruke det og at det blir viktig for mange andre mennesker. Så denne gangen her, så er oppfordringen til oss voksne kanskje, om å tørre å stole på at det Gud har minnet oss på, det er faktisk viktig, og det er noe som vi skal gjøre. Kanskje en blir minnet om å sende en melding til noen som en lenge siden har sett, eller kanskje en blir minnet om å gjøre noe konkret for noen andre. Og så kan vi be en bønn om at Gud, nå gjør jeg dette som en lydighetshandling til deg, og så tror jeg at Gud, han hører, og han gjør noe med det vi har gitt han. Så, det er bra. Ja. Da ber vi sammen. Ja. Kjære Jesus, la meg få være en av dine små, en av dem som du velsigner, og som mer og mer deg ligner. Alltid lyde dine ord, alltid følge dine spor. Amen. Ok, vi har som vanlig trukket ut noen spørsmål fra inputboksen. Det kommer en bønn, og det kommer et oppdrag som vi der kan glede deg til å snakke sammen og gjøre sammen som familie. Ja. Kan du lyse velsignelsen? Ja. Herren velsigne dere og bevare dere. Herren la sitt ansikt lyse over dere og være dere nådig. Herren løfte sitt åsyn på dere og gi dere sin fred. Amen. Amen. Ok, ha en fin dag. Ja.